Vi er værfast. Rett marsjetten. Det regner noe vanvittig ute, som du sikkert hører. Og tåka ligger tjukk, og da det ikke noe lurt å drive og vase rundt i fjellet. Neseblod her. To spørsmål. Liker du metal? Kanskje. Ja. How's the business running? Skal jeg snakke på finsk eller? Norsk. Ja, det er helt greit. Det går bra? Ja, det funker bra. Røye på 850 gram, kanskje. Nesten en kilo. Started almost at birth, you know. My mother and my father was very into bands like Led Zeppelin, Black Sabbath, Pink Floyd, ZZ Top, Lynyrd Skynyrd. Trollhall. Ja, han er der forresten. Eller hun. Hva ser ut her da? Ingen som er ramponert. Gjøterdommen er like hel og fin. Still the same flows by.
I will write a book, it's like a diary, you know, like all my music comes from the moment. It's nothing thought through, it's nothing really made to be a specific thing, it just comes straight out. Doing there, boy? What you doing there? What you doing there? Motherfucker? Folk som vet å sette pris på gjestene sine. Takk skal du ha. Kanaler å spre seg ut på.